Da jeg skulle ta et brot av en hel tale, skulle vi bruke det som vi kjenner fra før. Ja. Tjej minus 34, her nøyes vi et lene. Og det som vi faktisk lene til, vi lene fra det samme talen. Så hvis vi ser her, 219 a, så stender tjej minus 34. Og her nøyes vi at lena et helt evisen her heila som vi tar over her. Så vi skriver et helt ev, det vil si at vi tar seks heil etter. Og så er det at vi tar fjøringer her i brus, så skriver vi fyra fjøringer her. Altså, vi tar seks heil, og så har vi et helt av treet. Og så skal vi gjøre minus 30 fjøringer. Her. 4 minus 3, det er rett. Så vi tar frem ved 6 heil. Og så 1 fjøring. Dette er utslitt. Så det som vi sier til er at vi tar avisen her heiler seg til noen tar ut et helt og skriver det i synet. Så vi får ut 6 og 4 fjøringer. Det er akkurat det samme tallet som hatt talt. Det er bare skrive ut hvem. Og oppgaven er så at vi skal ta 30 fjøringer av. Så har vi etter her 6 heil, det er så stundt her, og 1 fjøring. Så har vi ikke 220, det er faktisk akkurat lykke som 219. Bare at her har vi et brått av treet vi så innan. Det er ikke bare et helt del, men det er eisen er brått. Så vi tar her stendur 8 og 1 fjøringer minus 30 fjøringer. Altså vi skulle ta 30 fjøringer av 8 og 1 fjøringer. 1 minus 3. Det blir til at vi nøyes vidt alene. Vi lener et halvt av snir 8. Det vil si at vi tar tjej heil etter. Og så det heilet det gjør vi til fjøringer. Så 4 fjøringer og så 1 fjøringer til rett. Det blir til 5 fjøringer. Så 8 og 1 fjøringer kan skrives som tjej og 5 fjøringer. Det er akkurat det samme tale som her i. Og så minus 30 fjøringer. Så ser vi tar stadigvæk, jeg sier tjej heil da. Og så ser vi 5 minus 3, det blir til 2. Så det er som så er dette livet, men hvis det her bare er tvær fjøringer her, hvis det her bare er fjøringer her, kunne jeg ikke skrive som et annet. Man skal helst sitte brotet mest mulig, så jeg så først det rett er utslitt. Og til jeg kunne godt skrive det i blant hendene min, men det passer ikke på at jeg mer, så jeg skriver det her. Tjej og tvær fjøringer, det kan skrives som tjej og et holdt. Tog jeg den største tabellen som ganger B opp i 2 og opp i 4 til 2. 2 ganger 1 fyr opp i 2, og det ganger 2 fyr opp i 4. Og tog få av et tjej og et holdt. Stikker 221. Det er akkurat lykke, men nå har vi at vi skulle eisene takke heil av. Så vi tar hva stikker 221a. Her stender 4 og en fjøringer minus 1 og 30 fjøringer. Vi kan godt ordne det heil og bare beina ved. Vi sier 4 minus 1. Det tror jeg. Og vi tar hva fremvis en fjøringer. Og vi har brukt det her heilet her beint. Så tog skriva vi bara minus 30 fjöringar. Och nu har vi faktiskt det samma stycke som vi tar ut ovan för er. Bara det här är 8 heil och här är 3 heil. Så 3 heil och 1 fjöringar. Hvis vi lärnar 1 heil så har vi 2 heil och 5 fjöringar. Så vi lärnar 4 fjöringar från det heila. Och så tackar vi 30 fjöringar. Ja. Och nu får jag skriva nästa regla till jag kommer att fortsätta i rätter. Så vi ser 5 fjøringer minus 30 fjøringer, det blir til 2 fjøringer. Og vi tar framvis til 2 heil her, så vi tar 2 heil
og tveir fjøringar. Og at her, tveir fjøringar, det kan skriva som eitt holdt. Tui av tvei det største tale som gonger bægi opp i tvei og opp i fyra. Så fyra og ein fjøringar minus eitt halvt og trutt fjøringar tvei og eitt holdt.